Sjakk i sjans. Hva for en drittbil vi tok. Seks stykker som ser på. Hva faen? Kom de fra? Er klokkesvinger? Jævlig. Dydrei. Blokke vann. Nei, jeg rakk ikke! Åh, oh, jeg skulle ikke inn i mål! Faen, altså. Jeg glemmer at det er sånn at målet er sånn cirkel, ikke at det er den greia. Ja. Nå kommer han bare vi. Oi, han var langt bak. Han... Vi vet da. Han klarer jo ikke å kjøre. Jeg rekker det ut da, jeg sekunder igjen, kom igjen. Han får fjerde. Hæ? Så du vet jeg kom på femteplass? Ja, jeg kom på fjerde, faktisk. Jeg synes jeg lå så langt bak, jeg. Ja. Han ser som en dildo på hjulet, man. Here I need! Jeg skal sikkert fuck. Hva tar vi? Vet ikke. Jeg rekker aldri å gjøre det. Stunt duell? Jeg rakk ikke. Stunt duell? What? What? Liksom. Hva? Vi blir svenske. Nei. Ok. Mange folk som er livet nå. Det kommer aldri flere. Nei, det er for å bli invite masse. One last job. Det var én, da. Renny. Hansa. Plutselig er det sju stykker her. Dette klarer vi. Ok, vi skal... Nei, det er sykkel, faen. Ok, vi må prøve å krasje alle, egentlig. Tenker jeg, da. Jeg har sånn her gresshoppelyd. Jævlig stille. Nå kommer den jævlig her. Nei, snakker han. Nei, han hadde sykkel. Okay, Blebaus? Hæ? Blebaus94? Hvilken sykkel tar vi? Firehjuling? Firehjuling. Blazer. Ok, vi gjør det. Jeg skal ha rosa, i hvert fall. Rosa. Hvor er rosa? Pink dabba di dabba di. Jeg har vunnet 52 og tapt 142. Nei, 154 og tapt 142. Sånn greier? Eller hva? Alt, tror jeg. Jeg har vunnet 1 og tapt 10. Kurva! Slås. Faen, det er forrest. Nei, du er til høyre. Nei, det er forrest. Jeg er forrest. Lukter så svette. Ja! Yes! Han tatt ut! Nydelig. Hei. Hei! Det var så bra ut. Hei. Åh,
bommet på Jeg får ikke svingt. Kunne jeg tatt den da? Han har firehjuling han også. Hører den bak meg. Jeg vil få tatt han. Jeg har krasjet. Han er rett her nå. Fuck. Ja. Gjør det da. Hva er det han har? Han er sånn svær drøp. Jeg er så nærmere nå. Er det sånn custom? Ja, for faen da! Ja, skjør! Skjør da, din pikk! Jeg kjørte direkte i tre, jeg hoppet i tre. Ja, så tar jeg sånn 500 salter. Hallo? Nei, så bommer jeg på toget. Justin Lance? Oi. Jeg bommer på toget, jeg også. Åh, det suger. Kjør! Igjen! Ja, igjen. To ganger. Chris er navnet mitt. Åh! Er det noen som snakker om engelsk? Ja. Hello, my man. Jeg skal kjøre på grunnen, ikke jeg. Ja. Å fy faen, kjør da, din dritt. Jeg har ikke sjans å styre den driten der, jeg. Hohoho, måtte bare kjøre ut. Det går så tregt. Når jeg er bak her. Hvilken plass er du på? Shit. Jeg er på tredje. Er det noen som krasjet borti her? Jeg kjører jo. Jeg har ikke sett noen, jeg. For lenge. Å, det er en... Oi, jeg tok inn en jævlig. Han kjørte ut, tror jeg. Det går ikke an å svinge den driten her. Nå, det er den ene svingen for hoppet der. Ja. Ja, altså, lander jeg på tre og et par steiner, jeg. Jeg lander på huet, jeg også. Kjør, da. Ja, jeg døde det bare helt uten grunn. Jeg lander meg på. Ja, så skal jeg snurre 570 grader. Jeg kikket bak meg akkurat, og da var det. Å, ja. Så blir jeg slået når jeg er på siden.
Nei, så... Jo, jeg klarte akkurat. Faen. Ja, slutt å svinge automatisk, da. Ja. Det er så få, da, så det er sånn... Å gud, nå er det sånn 12 stykker. Det er aldri noen... Eller du ser aldri noen. Hæ? Man ser aldri noen på det, på det partiet. Alle er langt unna hverandre. Jeg vet. Holdt det på dævnet. Det er så lang den strekningen her. Hæ? Den svingte automatisk tilbake. Nei, okay. Hæ? Hva skjedde nå? Jeg rekker ikke å se. Jeg rekker akkurat å komme i morgen. $2,900. Nesten som det feist. Hva skjer da, folkens? Jeg skal kalle datteren min for Jank Arne, tenkte jeg da. Fra Murs. Jank Arne? Ja. Det kan du godt si. Han er en jul. Stunt jul. Hva gjør du? Hva det er engang? Mhm. Jeg aner ikke hva det er. Nei, ikke heller. Det er som en sånn... Er det skikkelig få folk her? Det er sånn 70 år gammel som driver i sånn styringestol. Han har få her. Nei, nå sender jeg det et salsa. PS. Er custom vehicles on? Det har ikke hørt å bli dratt igjen. Tar det av, hvordan man gjør det? Nice. Ah, det er du som er host, jeg så ikke det. Plutselig var jeg det. Muscle. Nice. En RP. Morlaps. Skal ta? Burgershop? Jeg så det akkurat. Det er burger. Så skal jeg rosa innvendig, sånn stolper. Ja. Du er så fin med røde øyne. Hva er det for noe? Jeg husker ikke hvordan jeg tenker. Et eller annet med øynene dine som jeg blir liksom attraktet til, kan du si. Jævlig brei bil. Ja, er du forrest? Ja. Å, jeg startet med en gang. Ja, hva faen var det? Du krasjer med en gang. Jeg tror jeg tok feil vei, fordi den var oransje nå.
Eller? Hæ? Jeg tok venstre, vet du, og så ble jeg... Den er ikke gul, den er oransje. Jeg vet ikke hva som skjer. Det er kanskje helt likt. Det er sånn skyting. Plutselig var jeg fra første til tredje. Klarer ikke helt å bestemme seg. Det er nesten det samme også. Loop. Hoppe loops. Ja, det er vanskelig. Ja, hvis jeg klarer... Ja, det er 300. Og så fucker jeg opp, vet du. Husker jeg på andre. Må ta altså få tatt han her. Jeg bare sklir. Ja, det er dårligst å svinge han her. Ja. Jeg fikk ny personlig rekord. Fy faen, jeg kjører fort. Kjører han på siden av veggen. Jeg kjører faen meg nesten ut, det. Faen, det er langt foran den ene her. Ja. Hva? Nei, den klarer ikke å svinge. Å, oh, dæven! Jeg kjører noen utenfor, så klarte jeg å save den. Sving, da! Det er ikke sjans til sånn, eller? De kan drite seg ut. Sving, da! What is your name? Oh, baby! Baby, a triple. Mom, get the camera. Mor, hent kamera. Moi, moi. Moi, moi, hent kamera. Kjør da. Hvor hent kumer da? Prøv å spille first person. Ja, det er vanskelig. Ja. Fy faen, jeg ser ikke en dritt, jeg. Nei, nå kan jeg ikke lyre på den, nå kan jeg ikke spille first. First person. First person? Faen, den er sjokk. Nei, det har den ikke. Faen, hvor rask han igjen er! Åh, hvilken bil han har? Vet ikke. Ja.
fisker. Kjøre på en stor dritt. Og så snur jeg. Fy faen. Og bilen er litt treg, da. Ja. Men jeg... Typer jeg skal bare stikke og kjøpe dress og sånn, og så kjøpe bil. Jeg gjør det. Hvordan bil er du som kjøper den? Jeg vet ikke. En som koster litt. En som er rask. Har du kommet sånn nyen eller noe akkurat? Har du det? Jeg har det for litt siden eller noe. Jeg tror han rekker det. $6,500 cash. Woo! Woo! Like. Kan vi kuke litt rundt i... Nei. Bonus. Ja. Free modus. Hvis sånne andre folk ikke velger det, så blir de tvingt til å spille mer. Ja. Er du en laser fra Murs? Er det sånn laserlyd? Zabba zabba, Han Solo. Vi prøvde å sove til den der. Er det det han... Ditimersasjonen? Kantina? Er det det han sier i Star Wars? Nei. Zabba zabba, Han Solo. Zabba zabba, Han Solo. Hvordan sa jeg det igjen? Vi var drit alle mann. Nei, ikke. Fy faen i gummibjørn, altså. Jeg satt og dreit så jævlig. Ja, det er deg. Hadde så god til magen. Det funket da. Espen som drev og hylte hele tiden. Ja. Grand Theft Loading. Faen, jeg sitter som en pikk. At jeg må drepe han inn her. Sånn. Kjør! Jeg ikke kjører enda. Og så var han bak oss. Han må skyte den igjen. Så stille. Nei, han stikker av. Faen. Ok. Så hvis ikke hit. I clothes. Jeg har svinget. Zabba zabba, Zolo. Åja! Bilen bare hopper. Hva
kjøre igjen. Plutselig havna jeg her. Det er lengt. Det er ikke skjeit, bare gjennom siden. Og det er fort å kaste granater. Ja. Er det langt? Hvor kan jeg kjøre den her da? Kan jeg kjøre den her? Fy faen, hvorfor kan jeg kjøpe den? Hva skjer da? Jeg kjører noen 100 millioner kilometer i gang. Bear, bear. Hva er det bare kjørt på? Hæ? Det er sånn NPC som jeg har kjørt på. Nei, så har jeg ikke klær. På strippeklubb, det. Men jeg klær er... Da kan vi gå litt innom her, da. Det kan vi også gjøre. Det synes jeg vi skal gjøre når vi først er her. Ja. Ta ikke opp nå, kanskje. Kommer inn med fast smoka. Rocket launcher. Nei, okay, han må kikke på deg. Oh yeah. Baby. Jeg bruker ATM. Oi, dæven, før jeg blir skript og sånn. Og sett inn penger. Du har bare en million i lomma. Ja, 65.000 i lomma. Oh yeah, baby, triple. Ok. Det går ikke an. Jeg er støkk i deg. Kaste fint! Er du skyting? Ja, hva er det for noe? Hvordan kaster jeg penger? Hva er det sånn skyting ut av her? Oh shit! Oi! Jeg har blitt kjæring for dette da! Og undersøke her. Skal jeg skyte deg bak disken med rocket? Gjør det. Oi! Slutt, så var det en parti der, ja. Hvor er... Er shotgun, ja. Bra cover. Det er så sexy rompe. Takk. Jo. Nei, jeg tente meg selv det også. Bare tenne på litt her. Nå brenner et lik. Det var noe som skyter inn i det der. Ja, det var meg. Jeg så på dæven nå. Nei, den fant ikke opp her. Du lå en dildo på bakken, så er det sånn lille våpen. Hei. Hei. What? Det er sånn døde. Så angriper de meg. Jeg er sikker på at det er klesbutikken her. Unnskyld meg, jeg må låne bulen din. Låne bulen min. Den er ikke veldig kjapp. Den er dritt meg.
Er det klesbutikken? Jeg vet ikke hvordan klær jeg skal ha, da. Og de dyreste klærne. Ja. Ja, discount store is closed. Ja. Banker som politi. Hold inn i som granat. Hei. What? Bang. What? Akbar. Fortsatt stengt. Hvertfall nå. Ja. Vi hadde ikke dresser der da. Hvor er det på hvor de hadde dresser? Jeg vet hvor det er. Kjør meg til deres leder. Fra Murs. Fra Murs. Ta meg igjen. Så rett i han. Fra Hugra var det. Perfekt front. Er det ikke bort på... Nei. Men kanskje her det var litt sånn høy kvalitets... ...kvalitet, liksom. Sånn. Mm. For meg så kjørte du rett i lastebilen. Gjør du det? Jeg ser på screenen. Sånn da. Jeg ser det, hva faen? Lyst på det. Ok, jeg trenger en jævlig dyr dress. Suitpants? Er det ikke en hel suit her, eller altså? Accessories? Suitpants? Jeg trodde de hadde sånne egne dressere. Det var bare på GTA 4. Har de ikke det? Det er kanskje en annen butikk, da. Hva søter du? Fitted suitpants? Nei, suitpants skal jeg. Det er sånn golf shit. Jeg tar sånn beige. Sånn cream. Jeg trenger bare suit. Suit. Det er vel ikke her. Det er bare pants. Tops. Jeg ser det. Suit jackets. Det var en som... Æsj. Det var en som matcher... Oi. Den ser ut. Men jeg mangler t-skjorte, tror jeg. Skjorte. Nei.
Make sure you come back. Make sure you come back. Du, bikini bottoms. Mm. Fann det sangen der, altså. Er det vakkert? Gærne ju. Sånn. Jeg begynner å få stil her. Hvorfor man... Hvorfor man kan ikke... ha sånne glasses og sånn. Det er noen fyr her. Vet du han? Nei. Du slutter inn på butikken? Take out the beast. Oi. Starte bilen hans, altså. Kom hit! Vent da. Nei, jeg får ikke kastet granat inn. Ah! Bare kjør! Sånn, jeg kastet granat på den. Jeg kommer. Kjør! Hva skjønner jeg ikke gått til? Hvis jeg hadde bilen hans... Det er rart at vi kan ta den, for han har ikke sånn der... Ja, han har ikke den disabled og greiene. Hvor er det The Beast da? Skal vi drepe The Beast? Ja. Hvordan er det han? The Beast er sånn lilla. Det er jo ingen som er det. Den er helt oppi langt i helvete, tror jeg. Vi stjerte bilen til en jævel. Tror du den er forsikret da? Nei, hva? Nei, jeg ble kicka! Ut av bilen. Jeg tar den igjen. Ok! Du kicker meg. Ok. Jeg får ikke satt på bilen. Skal vi ødelegge den? Ja. Krasjer inn i noen. Mye måtte du har det nå. Jeg betalte ingenting. Jeg vet ikke hvordan han forsikrer han eller ikke. Jeg må prøve å snakke oss. Jeg tror ikke jeg betalte noe. Nei. Hadde du ikke forsikret bilen, eller får jeg en melding snart? Ja, kanskje ikke det var forsikret, sånn at man får ikke ny. Det var jævlig gøy. Hva faen, hadde du ikke forsikret den bilen? Og den var... Den var jævlig dyr. Det beste her borte. Nei. Jo, jo. Pass. For da er det fri her. Hva sikker da? Her var det borte. Hæ? Connections her. Visste du nettet? Nei. Hva er det for deg? Faen. Jeg måtte ikke betale en dritt. Men jeg stod og ble kicka da. Var det? Kanskje fordi jeg skjøtt bilen hans, jeg vet ikke. Jeg prøver å skjønne deg på nytt. Ok. Nei, ingen online. Hvor du sendt sånn der... Invite? Invite. Sånn. Jeg vet da nå. Der ja. Send til invite. Det er så kong at Vin ikke var forsikret. Ja, hva? Fy faen, det er genialt. Og den var stylet opp kraftig. Ja. Åh, det var deilig. Nå er ett allerede. Hva faen? Nettet, hello, that girl.
Okay. Har du det? Hallo? Hei. Hva skjer? Plutselig ble det borte. Jeg har hørt om... Blablabla. Fikk du drøyna? Den kjønner nå. Bare lov det bare. Hvordan vet politiet at jeg har byttet bil når ikke de har sett på? Juksepaver, kaller vi det. Heks. Juksepaver, pilvurt. Det er GTA loading der. Visste du ikke det, eller? Drepte du han hvis du hjerte bilen til? Nei, jeg har ikke permanent granat inn, men jeg tok bare bak kassa. Ja. Det er så bra ut. Ja. Det er rart han ikke er dava. Jeg tror ikke han dava, hvertfall. Jeg tror ikke det sto. Du sier something to my papa nå. Shit, da. Det er ikke noe jævla gett for det, eller? Åh, come on, tenker jeg da. Jeg tar jo så lang tid. Hørte meg selv i mikken, hese ditt. Nei, time out. Jeg er bandet fra... Virker sånn. Hvis jeg prøver å finne en annen online, da. Jeg gjør det. Jeg gjør det med deg. Jeg lovde enda, fy faen, jeg lovde ikke, altså. This is one thing to do, This is one thing to do, The beasts. The beast. What? Hun samlet inn 3 millioner til Alan. Nå er hun i krise, og han tilbyr en 100-lapp. Hyggelig, da. Så det var verdt å gi han 3 millioner. Ja, nå kommer jeg inn på online, hvertfall. Nå skal jeg bare sjekke etter bilen. Hvordan synger man den? Har du sett? Nei. Hvordan prater man den? Jeg husker ikke. Yeah. Nei, eller gjør det. Yeah.
Nei. Kan ikke prate. Men det er jo sånn, da. Nei. Da stopper jeg dusje med faren min. Skal vi se. Faen, jeg ser ut, altså. Internet. Travel. Legendary. Du kjører rundt med sånn tank. Den fyr ble dritforbannet. Åha? Hva er det? Får du joinet meg? Jeg slår ut noen fly igjen, så bare... Hva er det du gjør? Man må være... Man må være i level 70, tror jeg, for å få tanks. Man kjørte med tanks. Faen, noen dyre biler der. Kjøp noen bare... luksusbåt. Den store med en helikopter og sånt, har jeg sett den. Ja, hva faen er det igjen da? Koste 8 var 9 millioner, jeg vet ikke. Eller 11 millioner. Ja, det ene var 6 millioner. Tusen... Jeg har 80... Jeg skal kjøpe en adder. Adder? En adder? Gjør det. 1 million. Hva som farge skal jeg ha? Gjennomsiktig. True sight. Det er det der på norsk. Nei, på engelsk. Det er hvit, jeg. Sånn, da var 1 million, da. Nice. La meg undersøke garasjen. Nei, det kommer snart, tenker jeg. Og som er style opp bilen nå, da. Ja, ja. Det må du jo gjøre. Faen, det er dritmye det, da. One thing I saw by the mouth. Åh, nakker jeg enda. Ut fra garasjen. Slå der, jeg. Og bare slå den i trynet et par ganger. Jeg hører det sprenger overalt. I mikken min? Nei, jeg er på GTA. Nei, jeg kan ikke se deg, da. Gjør du meg ikke? Jeg er jo på samme sted som deg nå. Ah, du, jeg ser du er inne, tror jeg. Nei, det er bare sånne der IGN-folk, jeg. Jeg tror ikke vi er det samme nå, eller? Ja, for jeg joinet en annen. Jeg vet ikke, så joiner jeg deg, men... Nei, jeg prøver å runde etter mye. Kan ikke jeg få bilen min snart? Skjønner du? Han fikk... den der
lyshode fra stolpa i huet. Sjekk nå. Jeg så det. Loho. Ok. Der er den. Håper den er forsikret. Ja, men blir det når du kjøper den, tror jeg. Ja. Jeg er ikke sikker. Ja, det kan... Hvis du dør på veien. Ja, 1 million rett. Tidass. Å nei, så vet jeg på om spiller. Hmm? Jeg møtte på om spiller, synes jeg. Hva? Han er mange her. Det spiller. Faen, de driver og slåss. Jeg ser å skyte på deg nå. Skudd. Alle krasjer. Sweet. Jeg bare gir den. Engine... Vent da. Ja, den er koblet. Engine. Er den... Det var... 33.000? Sure. Ja, det var det. Brakes, jeg må... Beste bremsene. Armor, armor. Arbor. 20.000. Faen, det er lite penger der. Wait. Du må ha den kuse platen, da. Ja. Men ja. Må neon. Ja. Må ha neon, nei. Front to back, 18.000. Det er en color. Hva som passer her da? Grønn. Ja, det passer mer til svart. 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 Hvordan er faen jeg? Headlights. Suspension. Body. Oi, turbo, jeg glemte å kikke på. 50.000, ja. Det må du ha. Nå er jeg 59.000 igjen. Jeg gidder ikke et av dem. Hei. Det var dyrt, satan.
Oh, nei, Super 5. Fikse Windows. Nei, det er noe jeg har glemt. Jeg kan selge den for 684.000. Det er sikkert skikkelig verdt det. Gjør du? Gjør det da. Glemte race transmission. Nei, 35.000 igjen. Jeg hadde akkurat 1 million. 200.000. Og så finner du at den suger dritt. Ja. Rask er den hvertfall. Er den rusk? Nei, drusk. Da... Ser du deg? Vent da. Ser du meg? Jeg er litt kvart, jeg ser deg. Kommer sånn. Er du som er til venstre her? Ja, nede for deg liksom. Hei. Rett i bilen min. Svær jævel. Burn. Baby burn. Litt på meg. Jeg så bare... Slukke.